Like sikker som klokka er åtte, da er Studio Direkte på plass. Så i kveld er du og ditt hus hjertelig varmt velkommen til denne sendingen. Og jeg tror at det blir en veldig innholdsrik sending. For vi har flotte gjester, vi har V-mix, vi har bønn, og vi har veldig, veldig mange ting vi skal ta opp i kveld. Og først ut som gjester, så er det et ekte par, Elsa og Tor Egil Røyland. Og det er for øvrig Elsa Røyland også, som skal ha åpningsordet her om litt. Så følg med i kveld. Videre så skal vi ha en V-mix med Bjørnar Heimstad, og det arbeidet som han står i akkurat nå. Og så skal vi også ha en veldig interessant gjest, som dere kjenner fra TV Visjon Norge. Det er faktisk daglig leder her, Leif Inge Sandnes, og han har vært på reise både her og der, skulle jeg til å si. Han har vært i Estland, han har vært i Burundi, og han har vært i Polen. Jeg tror det var rekkefølge av disse tre landene. Hvor mye vi rekker å ta av alle de turene, det vet jeg ikke, men han kommer og skal vise og fortelle det som han opplevde med Herren og med sine egne erfaringer på disse turene i denne tid. Så det blir inspirerende og spennende. Og fra klokka 10 til 11 så skal vi ha bønnens time, og da kommer også Miriam og skal være med. Så du må bare starte og ringe inn til folket som sitter bak veggen her, 32 21 13 13, så tar de imot ditt bønnebegjær. Eller en sms, kodord bønn, mellomrom, bønnebegjæret ditt, til 2210. Amen. Og så dere, allerede nå på onsdag, da skal vi ha CR-treff i Klippen Sandnes. Og der kan du melde deg på mail, alfakrøllvisjonnorge.com, eller ringe til sentralbordet vårt på dagtid, så dere kjenner nummeret 32 21 13 00. Men vi skal se på denne promoen nå, så inviterer til seertreff. Vær så god. Velkommen til seertreff i Rogaland. Onsdag 16. mars klokken 19 besøker vi Klippen Sandnes. Vi i Visjon Norge reiser land og strand for å treffe våre seere, fordi det er viktig å treffe deg. Ikke bare i stua di hver kveld, men også ansikt til ansikt. Derfor vil vi invitere deg til en stemningsfull samling med god servering, smørbrød, kaffe og kaker. Her vil du blant annet møte Jan Hanvold, Randi Filtvedt Johansen, samt Randi og Arne Pedersen. I tillegg til preken, gode samtaler og forbønn, blir det også herlig lovsang fra scenen. Gå ikke glipp av seertreff på Klippen Sandnes, onsdag 16. mars klokken 19. For påmelding, send oss en e-post til mail at visjonnorge.com. Eller ring oss på telefon 32 21 13 00 innen mandag 14. mars. Vi gleder oss til å se deg. Det er allerede nå på onsdag, så du må ringe og melde deg på. Og denne gangen så er vi så heldige at smørbrødene, deler av de, er sponset av Dagfinns smørbrød. Og her ser vi hjemmesiden hans, og det går gjetord i land og strand på Vestlandet, Rogaland, om varene, produktene, smakene hans. Så bare den, av den grunn bør du ta turen til Klippen på onsdag. Så her ser vi til og med bilder av ei lykkelige ku. Så det passer godt å få fram fra en tidligere melkeprodusent. Så som vi så på reklamen her, Jan Hanvold er til stede. Randi Filtvedt Johansen er til stede, og i tillegg Arne og Randi Pedersen, og Arne og Randi, de har vært pastorpar Klippen Sandnes. Så vel møtt der. Da tror jeg jeg har fått med meg alle opplysningene, og da skal vi ha en sang før Elsa Røyland har Guds ord. Vær så god. Ja, nå vil jeg gjerne få lov å fortelle en liten fortelling jeg i kveld. Det er en fortelling som jeg leste i et blad for ganske lenge siden. Og det kan hende du har hørt den før, men allikevel så vil jeg fortelle den for deg som ser og hører i kveld. Den gjorde noe med meg.
Så her den. Det var et nygiftet par, et ungt par, som flyttet til Sverige. Og det var lettere på den tiden å få jobb i Sverige for mannen, så de bosatte seg der. Og de var kristne mennesker, lykkelige, gift, men hadde veldig lite penger å rutte med da. Men etter hvert så fikk de seg venner, de fikk en menighet å gå i, og de hadde bestemt seg fra første stund at de skulle gi tienden til menigheten. Nå hadde det seg slik at denne unge mannen, han ble rykket opp i dette firma som han var ansatt i. Han ble etter hvert leder, og til slutt så ble han faktisk direktør. Og det viste seg på tienden til menigheten, men ikke bare det. Men han gav store gaver til menigheten, slik at bygget ble restaurert, og det var store greier til slutt. Men så var det en ting da. Han fikk jo veldig mye å gjøre. Hadde stort ansvar, mange ansatte, og møtebesøkene ble færre. En dag, så en søndag, kommer kona hjem, og han sitter hjemme i stua. Og hun sier, pastoren spurte etter deg i dag. Oi, gjorde han det? Ja, han spurte etter deg. Og så kom de inn i en samtale, disse to, om livet de hadde nå i forhold til før. Da de hadde lite penger. De var lykkelige da også. De hadde det flott sammen. De gikk på møter. Og det kom mye ut av denne samtalen. Så sier han, ja, nå har vi jo alt. Vi har alt vi ønsker oss av materielle goder. Du, jeg tror jeg tar en tur til sommerhuset vårt. Og så blir jeg der en stund. Ja, reis av gårde, sa kona. Bli der, ja, det kan hende Herren har noe å si meg, sa han. Han kjører, og det er et stykke å kjøre. Og det er en litt landlig vei. Og han kjører av sted, og plutselig så ser han en ensom liten pike i veien, 7-8 år gammel. Og han tenker, jeg må stoppe bilen, og så må jeg høre litt med henne om hun har lyst til å være med. Og hun nøler litt, men han sier at denne farbroren her, han bor jo i Sverige, så han kaller seg farbror. Denne farbroren her, han er snill og grei, så du kan få kjøre med meg et stykke. Du går jo her alene. Hun hopper inn i bilen. Men han synes at hun var litt underlig. Det var så stille, liksom. Og han lurer på egentlig, hva skal jeg si? Så spør han henne, synes du det er hyggelig å kjøre bil? Ja, hun nikker bare. Og så spør han, hvor bor du da? Og hvor bor foreldrene dine? Ja, mine foreldre kjenner jeg ingenting til, sier hun. Jeg er en ensom vandrer. Ja, det var jo litt av et svar å få. Han blir nesten satt ut, og han tenker, hvem i verden har jeg tatt med meg? Så spør han henne om hun går på søndagsskole. Nei, rister på hodet, hun gjør ikke det. Og så sier han, men kjenner du ikke Jesus Kristus som er barnas venn da, sier han. Da ser hun opp på ham, og så sier hun, jo, han kan farbror tro at jeg kjenner. Det er han som leder min gang, og det er han som har ført meg inn i denne fine bilen din. Da er det mannen kjenner seg litt ille til mote. Og han tenker, jeg burde absolutt ikke tatt denne jentungen med. Hva er dette for noe? Og hvor skal jeg sette henne? Og hvor bor hun, og hvor skal jeg sette henne fra meg? Og det ble spørsmål etter spørsmål og hodet hans. Så nå måtte han finne på noe å snakke med henne om da. Du, sier han, om det hadde vært en vei helt opp til himmelen, da kunne du og jeg kjørt denne bilen, vet du, sammen, helt opp dit, og så kunne vi hilse på Gud, Fader i himmelen. Og så kunne vi hilse på alle de som hadde kommet opp til himmelen før deg og meg. Det ville blitt en fantastisk tur. Tror du ikke det?
Da merker han at det kommer en liten hånd og legger seg på hans hånd. Og så sier hun veldig alvorlig. Å gode Gud, farbror har ikke olje som rekker så langt som til himmelen. Denne lille jenta. Han stopper bilen. Hva var det hun sa? Hva var det du sa? Vil du gjenta det for meg? Da ser hun han i øynene med klare, fine øyne. Og det lyser av dem, og hun gjentar det. Farbror har ikke olje som rekker til himmelen. Han gjemmer ansiktet i hendene. Det var sannheten. Det var den nakne sannheten. Han hadde alt, rikdom, berømmelse. Han hadde makt, men han hadde ikke olje som rakk til himmelen. Pastorene hadde ikke snakket så mye om det i menigheten. Det hadde vært mer snakk om sjekker til gode formål og så videre. Han kjenner seg ribbet. Han har ikke det viktigste. Han har ikke den hellige ånd. Han sitter med hendene i ansiktet i hendene sine og ber. Men så ser han opp og ser seg rundt, og jenta er borte. Han løper ut av bilen og roper etter henne, leter. Men så setter han seg i bilen, snur og kjører hjem til kona si. Han kommer inn til henne, og han bekjenner sin utroskap, ikke sin utroskap med kona, men mot menigheten. Han bekjenner sin synd for henne, og de får en god stund sammen, de to. Så kommer de i forsamlingen på neste søndag, og da er det noe underlig som hender i den forsamlingen. Mannen, denne flotte karen som alle ser opp til, som er direktør, han kommer inn i lokalet, og så bekjenner han at han har ikke olje som rekker til himmelen. De første som kommer i syndenød, de første som bøyer sine knær og ber til Jesus, det er pastoren, det er lederskapet. Det blir en stor forandring i den menigheten. Og de tok imot renselse i Jesu dyre blod. Det ble forandring, det ble vekkelse, det ble liv, det ble glede. Og jeg tenker på når jeg leste denne her lille historien. Denne historien var egentlig veldig lang, men jeg har forkortet den inn litt. Så kommer Gud, kommer på sin måte. Han kommer ikke alltid med englebesøk. Nei. Men han vil vekke opp sin menighet i dag. Og vi trenger det som aldri før, kjære venner. Vi må ha lampene våre tent. Oljen må være full, slik at lampen brenner. Vi skal brenne for andre mennesker. Vi skal vise mennesker veien til Jesus. Og menighetene er jo lyset i denne verden. Er vi ikke det? Så det er bare gjennom Jesu blod at salveoljen kan flyte ut til mennesker, til hverandre, løfte hverandre opp. For det står at dersom vi vandrer i lyset, liksom han er lyset, da har vi samfunn med hverandre. Og Jesus Kristus, Guds sønns blod, renser fra all synd. Og du som ikke kjenner Jesus, du som ikke har sluppet han inn i hjertet ditt og la han få lov å råde i ditt liv. Jesus døde for deg på Golgata. Og det står i Johannes 3,16, for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den eneste, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud velsigne deg. Amen. Velkommen tilbake til studio. Og da sitter dette ekteparet Røyland, Elsa og Tor Egil her. Hjertelig, hjertelig velkommen.
Takk, takk. Tusen takk. Så vi hørte alle åpningshistorien din. Ja. Og jeg tror, Elsa, at mange kan kjenne seg igjen i det som du leste opp. Ja. Jeg tror også det. Det grep mitt hjerte veldig når jeg leste den historien. Den var veldig lang egentlig, men jeg håper at det kom fram, budskapet. Og det er klart at vi lever i en verden som, ja, som krever vår oppmerksomhet på alle områder. Og vi skaffer oss mye. Ja. Vi gjør det. Og vi blir opptatt. Og jeg tror at jeg har liksom, hva skal jeg si? Det er lagt på hjertet mitt ganske mye i det siste. Dette med at Gud kaller oss tilbake til sentrum. Gud kaller oss tilbake i bønn. Han kaller oss tilbake i menigheten. Og vi vet jo, det er alle vi som har drevet og vært i menighet i mange, mange år. Vi vet, det er mange vi savner. Ja. Ja, det kan vi være enige i, ja, de fleste av oss. Og da tenker jeg på, Tor Egil, dere har jo vært pastorpar. Tjent Herren i sammen som ektepar. Og menigheten er viktig, Tor Egil. Ja, jeg pleier ofte å si at menigheten, det er Guds egen måte å frelse mennesker på og bevare mennesker. Og jeg sier ofte når jeg møter mennesker som ikke har syn for dette med menighet, så sier jeg, vi trenger et åndelig hjem, sier jeg. Og det tror jeg er veldig aktuelt, særlig i vår tid, hvor det er så lett å bli opptatt med alt mulig annet. Og da tenker jeg, Tor Egil, åndelig hjem, jeg tenker litt på denne lampen, olje på lampen, så denne historien var veldig opptatt av. For menigheten trenger olje på lampen, men også den enkelte av oss trenger olje på lampen. Ja, da er det så viktig at vi som står i tjenesten, at vi blir så opptatt av alle aktiviteter at vi glemmer at vi må passe på å ha olje på lampen, sånn at vi har olje, sånn at vi når til himmelen. Amen. Ja. Og i denne historien din så var det veldig gripende med denne businessmannen, ja, når han endelig kom til, hva skal jeg si, åndelig sans og samling, ja, ja. Elsa. Ja, det er veldig gripende. Det er, og han opplevde det at det er bare gjennom Jesu dyre blod, ja, og renselse i Jesu blod, at vi kan, at salvelsen bare kan flyte gjennom våre liv. Det er der ved korset, og det er, og det sto det om i fortellingene som ikke jeg har referert. Men han kom til dette sentrale, Jesu blod renser fra all synd. Og det var dette her som forandret hele menigheten. Ja, da han bekjente det. Tenkte. Ja. Men Tor Egil, du vet det er vanskelig for oss mennesker i dag å gripe dette med troen på Jesus. Ja. Med tanke på alt det materielle som flyter inn over oss. Men det er også sånn for de som tror at troen, som det var med denne businessmannen, den kan også svikte på en måte. Ja, det er som med vår legemlige kropp. Vi trenger åndelig mat. Ja. Og hvis vi forsømmer det for vårt eget liv, Da har vi dårlige fremtidsutsikter. Da går det fort nedover. Mm. Men jeg tenker på det. Hva betyr bønn, Elsa, oppi dette? Mm. Så har vi olje på lampen, ja, åndelig vekst og liv for menigheten og den enkelte. Ja,
akkurat. Ja, bønnen er veien til Guds hjerte, det. Ja. Ja, og det er klart at jeg tror at har man kommet liksom litt vekk fra dette, det er tungt å be, så tror jeg det er bare en vei å gå, det er å begynne å be. Takke Jesus for hva han har gjort for oss. Ja. Takke for blodet, takke for Golgata, takke for at det er et fullkomment verk det Jesus gjorde på Golgata. Og så må vi ikke se i oss selv, men vi kan få se på han. Mm. Og så forløses bønnen mer og mer. Amen. Det er min vei. Ja. Men Tor Egil, ja. Noen sier det til meg at det, nei, der er så mye styr i en menighet. Der er, folk er ikke enige, og vi er ikke enige hverken med pastoren eller pastorfrua eller noe som holder oss unna. Så hva vil du si til deg med tanke på viktigheten av fellesskapet? Da synes jeg det ordet er så sentralt, akkurat dette. Dersom vi vandrer i lyset, liksom han er i lyset, ja, så står det en viktig setning der, som vi av og til glemmer. Så står det, da har vi samfunn med hverandre. Ja. Og Jesu Kristi Guds sønns blod renser fra all synd. Amen. Det er et vidunderlig løfte. Fra Gud til menigheten. Da har vi samfunn med hverandre når vi vandrer i Guds lys. Ja, men det var fint. Det var veldig fint sagt. Men jeg tenker på det, dere er jo et ektepar som tjent Herren gjennom hele deres ekteskap. På forskjellige måter, vi skal komme inn på det, men til å være pastorpar, og til å se, nå ser dere dette litt i forsidelinjen, dere er aktive i menigheten, men kanskje ikke hovedansvaret, men hva er forskjellen i deres tid som pastorpar, og nå, jeg tenker på, menneskene, menighetene er ikke så besøkte nå som før. Det er veldig vanskelig å gi et svar på med få ord, men jeg tror at forskjellen fra før må bli dette at vi bombarderes med inntrykk via media, og det er så lett å bli grepet av alle disse inntrykkene og bli så opptatt med dem at vi glemmer det ene nødvendige. Og det er ikke bra for vårt åndelige liv. Og så vil jeg spørre deg, Elsa, som mor, som bestemor, svigermor, ektefelle. Det er mange av våre seere som tenker på etterkommerne, sant? Ja. De er ikke frelst. De er, når det er våre egne, så tenker vi at de er kanskje lenger unna frelsen enn det mange andre, for det ser så vanskelig, så håpløst, og så lukket og stengt ut. Så våre seere, Elsa, de trenger en oppmuntring nå, når det gjelder sine nærmeste. Så de ber for mødrene som har gitt dem bryst og har et spesielt forhold, men så er det dette med tro som ligger så langt unna, skjønner du. Ja, det er det. For det første så må vi ikke la bekymringen rå i våre hjerter. Nei. Men vi skal ha virkelig tro til en levende Gud som vi selv har opplevd og som vi vandrer med. Ja. Ja. Og det andre jeg vil si er at det er klart at vi ber for barna og barnebarna våre. Det gjør vi. Og jeg tror at det er veldig fint å be for den enkelte av barna, ikke alle på en gang. Jeg tror at vi skal sette av tid for hvert av barnebarna eller barna våre, svigerbarna, hvem det nå gjelder. Og så vet vi det at det er ikke jeg som kan frelse dem.
men det er en hellige ånd som drar dem til Jesus. Ja. Ja. Så vi overlater til en hellige ånd å dra dem til Jesus. Men det, vi ber. Vi ber. Vi ber. Og så står det at vi kaster all vi må kaste all bekymring på ham, for han har omsorg for oss. Jeg må jo si at når noen kommer til meg av familien og sier, ja, vi har troa. Ja. Og det liker ikke jeg å høre. For jeg spør, hva slags tro har dere? Og har vi troa, da tror vi på Jesus som vår personlige frelser, ikke sant? Ja. Ja. Så det arresterer jeg litt. Og da er det en utfordring i all kjærlighet å spørre, hvem tror du egentlig på? Ja. Hvem er det som opptar deg? Ja. Og så har vi en liten samtale da, utifra det. Så Gud, han har mange veier, vet du. Herrens veier er uransakelige. Uransakelige. Vi skal ha litt sang og musikk nå, og så hører vi mer fra Tor Egil og Elsa rett etterpå. Skal vi se neste sang, det er, nå må jeg se på liste, det er Kjell Elvis av alle, ja, men det er bra. Han synger på engelsk, men du klarer det, vet du. Vær så god. Det var Kjell Elvis det, og han sång så enkelt, legg din hånd i hånden til mannen fra Galilea. Amen. Så vet du det. Vi har fortsatt besøk av Elsa og Tor Egil, og vi må fortsette litt der vi slapp, for vi snakket om dette med frelse. Og det er hele hensikten med Visjon Norge, Tor Egil, det er at mennesket skal bli frelst. Mm. Og nå tenker jeg at det er veldig, veldig flott at du som en tidligere pastor nå, dere som pastorpar, kan allerede nå i dette programmet såpass tidlig vinkle det inn på et alterkall som går ut på lufta. For det er den viktigste oppgaven vi har her på Visjon Norge. Mm. Mm. Ja. Ja. Ja, da har jeg lyst til å si at det å bli frelst, det er så enkelt. Det er å ta denne bestemmelsen i ditt hjerte, at ifra i kveld av, så vil du tilhøre Jesus. Og gå med han resten av ditt liv. Og det kjenner jeg for at vi skal be om nå. Er du der ute som trenger å få mannen fra Galilea inn i ditt liv, han som ga sitt liv på korset for deg. Skal vi be sammen nå at du får møte han og svare ja på det kallet som han gir ut i kveld til deg. Takk, kjære Jesus, at du er med oss i kveld. Takk at du er den som aldri blir trett av å kalle til frelse. Og takk, Jesus, at vi kan komme til deg, og vi kan legge vår hånd trygt i din hånd, og så vet vi at du er med resten av vårt liv. Ja. Amen. Så med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Amen. Ja. Ja, men det er fint. Ja. Jeg tenker på det at det er ikke bare pastorpar dere har vært i Herrens tjeneste. Dere har hatt et aktivt og langt liv i kallet og på en måte oppgaven. De har stått i kø. Ting går over fra fase til fase. Så var det i Kongo det begynte, eller var det i omsorgssenteret i Skottselva det begynte? Ja, det kan du si. Ja. Ja, ja, hvor skal vi begynne?
Det begynte allerede både for Elsa og min sin del. Ja. I det momentet vi ga vårt liv til Jesus. Ja. Og jeg tror jeg vil være så personlig i kveld og si at allerede da vi forlovet oss, ja, så når vi var hos gullsmeden og skulle bestille forlovelsesringer, ja, så sa vi, i de ringene skal det stå ved siden av din Elsa og din Thor, så skal det stå Efeserne 2:10. Ja. Og det som står der, det er at vi er hans verk, skapt i Jesus Kristus til gode gjerninger som han på forhånd har lagt ferdige for oss, sånn at vi skulle vandre i dem. Amen. Da begynte det for alvor. Ja. Og så utviklet det seg. Og jeg for min del, jeg pleier å si, jeg har aldri vært på jobbintervju. Nei. Jeg har fått lov til, ved Guds nåde, å gå inn gjennom åpne dører. Amen. Som Herren har satt stilt foran oss. Ja. Ja, men det var fint, og det er godt å være litt personlig, så når du nevnte det, Egil, så tenkte jeg på at det er noe jeg og Miriam, vi har skjult hva som står inne i våre ringer, så det får vi en gang senere. Men, det er stort å få tjene Herren helt fra starten på deres forhold. Ja, det er stort. Så, ja da, vi var jo studentektepar i Oslo, og jeg kan bare huske at jeg hadde jo et misjonskall siden jeg var barn. Ja. Ja, det var jo stadig misjonærer hos oss, og vi så alle disse lysbildene. Ble jo, ja. Så jeg hadde et reelt misjonskall siden jeg var barn, det hadde jeg. Og så kan jeg bare huske, jeg sa til Thor at hva ville du si, sa jeg til Thor, om jeg sier at jeg har et kall til Kongo. Ja. Ja. Og så svarte han, ja, hva vil du si om jeg hadde hatt det samme? Jeg har det samme. Og da var det bare noen, det gikk så fort. Vi hadde fått ett barn, og vi ventet et barn til. Og når det barn nummer to, Sveinung, var halvannet år, så var vi i Kongo. Tenkte det? Ja. Med så små barn? Ja, med så små barn. Og dere var lenge i Kongo? Fra vi reiste til språkstudier i Frankrike, ja, og til vi reiste fra Kongo for siste gang, da gikk det 13 år, cirka. Ja. Og da var det ikke så åpent, så nå, jeg tenker på nå, misjonærene nå er mest mer hjemme enn de er ute, på grunn av datateknologien og mobiltelefoner og alt dette. Ja. Så ja, da reiste dere på misjonsmarken, og ja, jeg hørte nesten ikke noe fra dere før dere kom hjem. Ja, det var brever. Ja. Det var brever, og de tok lang tid. Ja. Og så var det, hvis det var noe som hastet, så var det telegrammer. Ja. Og da kan jeg fortelle en litt personlig historie til. Og det er at da Elsa hadde vært hjemme i Norge og født vårt tredje barn, ja, som det heter Sindre og er bosatt i Oslo. Da gikk det 10 dager fra hun sendte telegrammet om at jeg var fått blitt pappa til tredje mann, før jeg fikk det telegrammet. 10 dager. Ja, det hadde vært helt utenkelig i vår tid. Ja. Men dette er spennende, dere. Vi må høre mer fra Kongo og til å være i Kongo med så små barn. Men vi skal ha en sang til. Følg med. Vær så god. Velkommen tilbake igjen i studio. Og vi har fortsatt et flott ektepar som er Jesus-representanter på besøk. Og vi hadde kommet til Kongo nå. Så hvordan var det, Elsa, til å være misjonær i Kongo med 3 såpass små barn i den tiden?
Ja, det kan du si. Den eldste var jo 4,5 år når vi kom ut. Og vi hadde 2 da når vi kom ut, og det er klart at de skulle på skole etter hvert. Og det var kanskje det største som det kostet oss mest, det var å sende barna våre til skolen. Tormod, han var bare 7 år, og alene på skole, ganske mange mil fra mor og far. Ja. Og så kom nummer 2, og den siste var bare vel et år på skole. Men jeg må si at det var tungt. Det var det. Det var ikke telefon mellom vår misjonsstasjon i nord og skolen i sør, i havnebyen. Men var det trygt å være familie og misjonærfamilie i den tiden? Ja, vi må vel si at det var trygt for så vidt. Det var det. Men det er klart, i forhold til sykdom og sånne ting, så var det langt til lege. Og da hadde vi Herren. Ja. Ja, og vi opplevde mye mer konkrete helbredelser og hjelp fra himmelen der ute enn vi har gjort hjemme her, faktisk. Ja. Så kan du fortelle litt om dine oppgaver som misjonær i Kongo, Tor Egil? Det ble helst faktisk som lærer. Ja. At jeg opplevde ikke egentlig som pastor i den forstand, men på den tiden som vi var ute, så var det veldig viktig å kunne formidle bibelske sannheter og til det kongolesiske folk og til menighetene. Det var mange, vi hadde en del, Elsa nevnte i sted, vi hadde en del studieår i Oslo, og jeg studerte teologi ved universitetet i Oslo, og mange lurte kanskje på, når jeg reiste til Kongo, fikk jeg da bruk for teologisk embedseksamen ute i Kongo? Ja. Og da er faktisk mitt svar at det fikk jeg. For det viste seg at både på evangelistskolene, som utdannet nasjonale evangelister, og på det teologiske fakultetet i Brazzaville, som utdannet pastorene, så var det et veldig behov akkurat for bibellærere. Ja. Så det var jeg var først leder da av en bibelskole oppe i jungelen og i Nord-Kongo. Og i andre perioder var jeg da lærer på det teologiske fakultetet i Brazzaville. Ja. Og i det siste perioden, da spurte jeg faktisk kirkens ledelse der ute om jeg fikk anledning til å drive med desentralisert bibelundervisning. Og det gikk jo ut på, i stedet for å samle studenter på en skole på et sted, i dette tilfellet Brazzaville da, eller Nguedi, som bibelskolen het, så reiste Elsa og jeg rundt i menighetene og underviste særlig bibelstoff utover i menighetene. Og det viser seg det var et skrikende behov for det. Ja. For hvis ikke man hadde solid bibelkunnskap i det miljøet utover det, så var det veldig mange impulser ifra, kan du si, nasjonale blandingsreligioner som infiltrerte kirkens og menighetenes liv.
Og så fikk man disse underlige sektene som ofte kunne være veldig spesielle og mange ganger fjerne seg veldig mye fra selve det grunnlaget som vi bygger menigheten på, den kristne menigheten på Bibelen. Og da tenker jeg at det står i Guds ord at mitt folk går til grunne av mangel på kunnskap i mitt ord. Og det gjaldt i Kongo, det gjelder helt sikkert i Kongo i dag, men det gjelder også i vår tid i Norge, Elsa. Ja, det gjør det virkelig. For jeg tror at vår opptatthet og så mye vi har, dagen går fra oss. Ja. Ja. Og jeg tror at akkurat dette er virkelig en bønn i mitt hjerte, at vi må komme tilbake til Guds ord. At vi prioriterer Guds ord. For det er det eneste som holder gjennom alle tider. Det er ikke noe annet som holder. Det er Guds levende ord. Og når vi er i ordet, så er vi skjult med Kristus i Gud. Tenk deg det. Tenk på det. Ja. Det finnes jo ikke noe vakrere. Tenk å være skjult med Kristus i Gud. Da kan vi være trygge gjennom alt. Og jeg tenker også, Tor Egil, at Guds ord er veldig rettesnor for livet. Ja. Og god hjelp. Ja. Og når du sier det, så har jeg bare lyst til å understreke hvor viktig det er å ha en forkynnelse, at man ikke bare forkynner Guds ord, men at man forkynner som Guds ord i vår tid. Og jeg må bare si at det er mange som tenker på teologisk fakultet ved universitetet. Ja, det var vel veldig liberalt, mener folk og spør. Altså, da bare kan jeg svare at sånn som situasjonen har utviklet seg i Norge, så det som var liberal teologi da jeg studerte og satt under kateteret til Jakob Jervel og Inge Lønning, det som ble da stemplet som liberal teologi, i dag er det mye viktigere å kunne skille mellom hva som er å tale Guds ord og å tale som Guds ord. Ja. Være ordets hører og dets gjører. Ja. Ja, men det er bra. Ja. Vi skal snakke enda mer med dette ekteparet før vi slipper dem. Det er bare ungdommer. Men vi skal ha en kort pause nå. Husk å ringe inn bønnebegjæret, eller send en sms på bønnebegjæret. Og så tar vi det derifra. Så time 1 er allerede ferdig, men følg med på time 2. Gå ikke glipp av Studio Direkte i kveld. Amen. Vi snakket litt om deres tjeneste, Elsa og Tor Egil sin misjonærtjeneste og kall i Kongo. Det var tidligere i livet, men dere er fortsatt aktive misjonssammenheng, Tor Egil. Ja, jeg har en forunderlig liten fortelling om det. For allerede da jeg var ute i Kongo, så hadde jeg Herrens tiltale om å starte en evangeliseringsbevegelse. Ja. Og den hadde jeg så klart i mitt hjerte at jeg hadde til og med navnet på den på Lingala. Og den heter Bomoi Nantsima. Og det betyr altså på godt norsk New Life. Ja. Nytt liv. Amen. Bomoi Nantsima. Jeg skulle klart å oversette fra engelsk til norsk, men fra det lokalspråket du snakket, det var godt du tok selv. Det,
Og det som ble en bekreftelse når vi startet opp menigheten i Senterkirken Eiker på Hokksund, det var at det skulle være en misjonskirke i den forstand at misjonen skulle være en veldig viktig del av arbeidet. Ja. Og da, noen av de første gode medarbeiderne som vi fikk når vi plantet denne Senterkirken Eiker på Hokksund, ja. Det var Gunnar Enok Nilsen, ja. Som jo har et langt liv i tjenesten i den norske utgave av Bomoinansika. Ja. Den norske utgave som heter New Life Mission Aid. Og der har jeg hatt gleden av å samarbeide med Gunnar Enok Nilsen. Det blir over 20 år nå. Ja. Så han har vært medlem av styret i Senterkirken Eiker. Jeg har vært medlem av styret i New Life Mission. Ja, og det er også gjennom New Life Mission vi møttes første gangen. Ja, det kan stemme det. Ja. For jeg har vært så heldig å få reise noe for New Life, så det setter jeg pris på. Men dette med misjon, Tor Egil, det er fortsatt viktig. Det er det. Jeg pleier å si det er Guds hjertesak. Han har sagt, gå ut i all verden, gjør alle folkeslag til disipler. Og det er en befaling, det er en misjonsbefaling. Ja. Og den befalingen er aldri blitt trukket tilbake. Nei. Så den gjelder i dag. Ja. Men Elsa, du sier det at når vi skal snakke om New Life, så må du snakke med Tor Egil, for du er med på sidelinje da. Men det er det at av egen erfaring også i livet, så står det alltid en kvinne bak om mann. Ja. Så det er klart at Tor Egil også kan ikke holde på med alt dette uten han har noen som er med å støtte han, som er ber for han, som er med å bakke han opp og ha et fellesskap på heimabane er viktig. Ja, og det har vi virkelig. Vi har lært å støtte hverandre virkelig gjennom livet, både ute og hjemme. Og jeg gleder meg over at New Life Mission vil fremdeles ha han med i styret. Ja. Ja, og det gleder jeg meg stort over. Og takker Gud for det. For jeg vet han har noe å gi. Ja, og dere er fortsatt unge. Jeg skulle til å si at det er i gråhårt alder så skyter man friske skutt. Ja, ikke sant? Men nå er ikke du hår, men allikevel så gjelder Bibelverset, Tor Egil. Ja, takk og lov. Takk og lov. Det var en som sa at vi pensjonister, vi er farlige. Ja, hvorfor det? Jo, vi skyter fremdeles friske skudd. Ja, og nå ser jeg det begynner å kvikne til, det er bra. Så er ikke alltid stor respekt for deg som er eldre enn meg. Og spesielt når jeg tjente Herren. Jeg kom sent i gang. Jeg var bonde så lenge, så jeg kom sent i gang med å tjene Herren på full tid. Så jeg ser alltid veldig opp til sånne som har tjent Herren på full tid gjennom store deler av livet. Når det skal sies dere, så pleier jeg å legge til at men jeg er som Moses, kong David og Amos. De var også gjetere før de begynte å tjene Herren. Men det er viktig med generasjoner å kunne dele erfaringene sammen. Du har lært meg mye om Afrika og til å være der nede, og kan hende at jeg også har gitt deg noen impulser på veien. Ja, det har vært en glede å
oppleve det fine fellesskapet, det fine åndelige fellesskapet og det fine arbeidsfellesskapet som vi har kunnet hatt i misjonstjeneste. Det har vært en stor glede. Amen. Ja. Men helt til slutt nå, Elsa, hvis du skal på en måte oppsummere denne vandringen med Herren, den ville du gjennom livet, gjennom ekteskapet, den ville du aldri angre på. Nei, jeg tror at jeg har ikke angret på noen ting. Kanskje, jo, det er ikke sant. Men jeg angrer i hvert fall ikke på de gangene jeg har sagt ja til Jesus. Og konsekvensene av det, det bare takker jeg Gud for i dag. Han har vært med gjennom alt. Guds nåde har vært ubeskrivelig. Og jeg bare takker Gud for alt jeg har fått være med på. Og det holder. Og det holder til vi er hjemme. Ja. Og da skal vi avslutte med, det er et veldig kjent bibelvers som en bruker ofte i New Life-sammenheng. Jesus Kristus er i går og i dag den samme. Ja, til evig tid. Så det passer godt det. Når dere er kommet lenger i livsløpet enn jeg, så vil jeg bare oppfordre seerne nå. Nå skal vi be en takkebønn over dette ekteparet til slutt. Og så inviterer jeg seerne også til å strekke hendene. De stiller seg frem på TV med åpenhet, med villighet og med takknemlighet. Jesus Kristus, takk for at du velsigner dette ekteparet. Ja, la de virkelig kjenne en forfriskning fra helligdommen som flyter over deres liv. Takk for at de fortsetter å skyte friske skudd. Og takk for at det fortsatt er de aktive og brennende. Og har ditt åndelige glimt både i øye og hjerte. Takk for at du, Herre, velsigner deg og hele deres hus. Og vi bare legger den tiden som ligger foran for deg i dine mektige hender. Takk for at de setter sin liv til deg, Herre. Og det anbefaler de også andre til å gjøre. Så Guds rike velsignelse over dere, deres hus og deres liv i Jesu navn. Amen. Amen. Så det var veldig, veldig fint at vi kunne møtes og på denne måten. Vi har møtes i flere anledninger tidligere, så tusen takk for at dere ville komme til TV Visjon Norge i kveld. Tusen takk for vi fikk komme. Gud velsigne det her. Tusen takk. Da går vi videre i programmet. Vi skal ha en sang nå, og så skal vi ha en V-mix, et videointervju fra en spennende kar rett etterpå. Følg med. Ja, da er minnet igjen her, og vi har Bjørnar Heimstad på V-mix. God kveld. God kveld, god kveld. Så flott der er du, og du er en ettertraktet mann, for her ringte folk før sendingen og spurte meg, er han i studio, er han på TV-bygget, så må vi komme og hilse på han. Men nå får alle både se deg og høre deg på denne måten i kveld. Ja, det var kjempehyggelig, takknemlig for at jeg får lov til å være her. Så du har skrevet bøker og hefte, rettferdighet og tro. For eksempel er et av de, hva er viktig for deg å formidle her? I det heftet, eller generelt, så er jo min store interesse, det er jo evangeliet. Det er jo det som imponerer meg igjen og igjen. Det fungerer her, stadfestet sitt ord. Og dette her med å ha fokus på Kristus, dette her å være rettferdiggjort, det er det som har betydd mest for meg personlig i mitt kristne liv. Å se hvem jeg er, hva jeg er, og hva Gud har gjort for meg i ham. Står ren innfor Gud, fortid av fortid, nutid og fremtid angår. Står innfor den levende Gud som om vi aldri hadde syndet. Det er fantastisk. Det er stort, og det må vi be om at enda flere får tag i. Ja. Og så er du opptatt av misjon. Så hva er det du jobber med når det gjelder misjonen, og hva er du opptatt av den veien? Ja, det er jo først og fremst å formidle evangeliet. Vi jobber gjennom nasjonale kirker. Ja. Hovedfokus har vært de siste 25 årene den muslimske verden. Og det er jo der vi har sett de største resultatene. Der du kan si der det er som mørkest. Der har vi sett at igjen
Det som imponerer meg er ikke Bjørnar Reimstad eller noen andre, men kraften i evangeliet, at Gud stadfester sitt ord med de medfølgende tegn og under. Så det er den muslimske verden, Pakistan, Sudan, you name it. Og du opplever spesielle, sterke ting med Herren i disse muslimske områdene. Ja, det er nesten der man opplever mest, for å si det sånn. Ja. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne når det gjelder, altså, men hver eneste gang ser vi Gud gjør ekstraordinære mirakler. Og det er jo noe som skjer i hele den muslimske verden, det er jo at Jesus åpenbarer seg for muslimer i drømmer, i syner. Dette er jo en stor del av verdens befolkning, og Jesus har gitt sitt liv for dem også, og vi må forkynne evangeliet for dem. Så dette er en stor del av din tjeneste, dette med misjon og de, og nå muslimene. Ja, det kan du si. Og nå har det jo vært covid-tid, og man har ikke kunnet hatt disse store kampanjene med 10.000 av mennesker, men har vel aldri nådd så mange mennesker gjennom sosiale medier, gjennom de sendingene som jeg har og som vi har, opp til nesten 350-400.000 har sett bare ett program. Ja. Og det var spesielt rettet mot den muslimske verden. Hvordan kan Gud ha en sønn? Det er jo enkelt for oss, men for de så er det veldig utenkelig. Og der var det 300-400.000 som fikk med seg? 300-400.000 har vært og sett på dette programmet. Ja. Så det er nesten som om hvert eneste program vi gjør nå, det er døren som har åpnet seg. Jeg vet ikke hva som har skjedd, men plutselig så er det 40-50.000 som ser i løpet av 1-2-3 uker. Og vi er på over 100.000 på mange av programmene. Hva tror du, Bjørnar, så gjør at det er mer interesse og folk er mer nysgjerrige i den muslimske verden enn i Norge, kanskje, på å gå inn og se og lytte til sånne type program? Jeg tror jo at de er under et helt annet press, egentlig, ja. Så er de det. Samtidig så har du jo en veldig åndelig hunger. Jeg mener, hvis du orker å be 5 ganger for dagen, Mens vi kristne ligger og sover middagslur, så er de og ber. Det er klart, det kan man bli irritert over, disse bønnetårnene og alt dette her. Men når jeg hører dette her, så ser jeg at dette er mennesker som faktisk lengter etter Gud, og som ikke har funnet dette her. Du vet, hvis du baserer din evighet på om du har gjort 1% mer gode gjerninger eller dårlige gjerninger, altså 51% gode gjerninger så kommer du til paradis, 51% dårlige gjerninger og 49% gode gjerninger så går du til helvete. Det er et veldig dårlig budskap, for å si det sånn. Når du da kommer med den som har sønnen har livet, ja. Ikke sant? Altså, den som tror på meg, om han en dør, skal han dog leve. Du vet, det er et helt annet budskap. Det er helt fantastisk. Og det er et privilegium å få lov til å dele dette. Men nå skal du være med å dele på Visjon Norge, for den 22. mars, det er ikke så lenge til, da starter vi opp et nytt programkonsept her i TV Visjon Norge, som heter Tett på. Det er et program som varer i ca. 30 minutter, så hva ønsker du å formidle til våre seere i det programmet der? Ja, det er jo, først og fremst vil jeg få lov til å takke for den tilliten at jeg fikk anledning til å komme og være en av de som kan få bidra her. Hva skal man si? Altså, Billy Graham sa det at en av de stedene evangeliet trengs mest, i selve kirkene. Ja. Så dette her å få fokus på evangeliet, på Jesus, du kan si dette med fokus er noe av det vanskeligste for oss mennesker å holde fokus. Spør Peter, han mistet fokus og holdt på å drukne. I dag tror jeg at det er viktig at vi i denne tida med så enormt mye dårlige nyheter og så mye sterke inntrykk, så tror jeg det er veldig viktig at vi fester blikket på han.
vi personlig fester blikket på han som er troens opphavsmann og fullender. Når alt rokkes og rystes, så har vi et rike som ikke kan rystes. Og dette får vi lov til å formidle. Så Guds rike og klippen er noen ting som vi trenger å bli enda mer grunnfestet, altså bli sterk i nåden. Ja, det er viktig da, både å bli det og være klar over det. Dette programmet tett på, bare for seerne sin del, så går det fra 14.30 til 15 hver ukedag, fra mandag til fredag. Så det må dere følge med på ifra den 22. mars. Men Bjørnar Heimstad, jeg tenker på nå, det går imot slutten på denne samtalen her, men jeg har lyst til å utfordre deg nå på om du kan be fra ditt hjerte for seerne. For folk er engstelige i denne tid, nervøse, bekymret, fulle av frykt. Men også, de ser med egne øyne uroen og kaoset og, hva skal jeg si, grusomhetene. Og de kommer nærmere og nærmere. Så vi trenger en oppmuntring nå, Visjon Norge-familien, både gjennom ord og bønn. Ja, la meg bare si før jeg ber, et ord som har blitt minnet på i forbindelse med denne samtalen vi har her. Det står at i Kristus er det hverken jøde eller greker, trell eller fri, mann eller kvinne. Dette er at vi alle sammen er ett i ham, er veldig viktig å ha dette fokus. Og jeg leier meg for å se den også vi så lett mister fokus. Vi får en splittelse blant kristne, vaksinert eller ikke vaksinert, for eksempel. Ta det som et eksempel. I Kristus er det ikke jøde, greker, vaksinert eller ikke vaksinert. Vi er alle sammen ett. Så det er å få festet blikket på han er veldig viktig. Han er klippen, han er den, han er vårt trygge, men han er vårt ankerfeste. Så jeg vil gjerne be. Vær så god. Ok, du... Man blir opprørt. Noen og enhver kan bli nervøs av alt av nyheter. Men de gode nyhetene er at vi har et ankerfeste for troen. Og et godt anker graver seg dypere og dypere jo mer det stormer. Så jo mer det stormer, jo tryggere kan du være. Så far, jeg takker deg for hele denne TV-visjon Norge-familien, som vi får være sammen. Takk at vi får jobbe sammen. Vi får be sammen, vi får styrke hverandre og løfte hverandre opp. Jeg takker deg, far, at du bevarer oss i klippen når det stormer. Du bevarer oss i dine hender. Du holder oss i dine hender, og du skal ingenlunde slippe oss og ingenlunde forlate oss. Og du skal ikke miste noen av oss ut fra dine naglemerkede hender. Så jeg takker deg for en trygghet, en fred, og at vi kan hente vår informasjon fra ditt ord. Om at du gir dine engler befaling om oss, at de skal bevare oss på alle våre veier. Så jeg sier i Jesu navn, ditt hjerte skal ikke være urolig, min fred gir jeg deg, sa Jesus. Han har tatt sin fred og gitt til deg. Takk ham for det, og det er ditt. Amen. Ja, men det, Bjørnar Heimstad, var en veldig, veldig flott bønn i kveld til våre seere. Så vi gleder oss over at du vil være med på Tett på fra den 22. mars. Så tusen, tusen takk for det du gjør for Herren, dine oppgaver og ditt kall og din lydighet og din oppdrift og din djervhet og ditt engasjement. Så tusen takk for du besøkte oss i kveld. Guds rike velsignelse over deg, ditt liv og ditt virke i Jesu navn. Takk skal du ha. Ha en fin kveld fortsatt. Da skal vi ha en sang med Trond Pettersen, og rett etter han er ferdig, så må du følge med. Da kommer daglig leder på Visjon Norge, Leif Inge Sandnes, og han er vært på reise, og har masse gripende å fortelle fra flere steder. Så det må du ikke gå glipp av. Vær så god, Trond Pettersen. Velkommen tilbake igjen i studio, og da er det en glede og ære for meg å ønske daglig leder ved Visjon Norge, Leif Inge Sandnes, velkommen i studio. Og det var veldig fint, Leif Inge, at du ville komme til meg.
Ja, det skulle bare mangle. Du er jo litt beslektet på mine kanter, så da må jeg jo bare komme. Og jeg vil bare takke for at vi får lov å tjene Herren i sammen her på kanalen, så det er jeg takknemlig for. Men Leif Inge, du har masse interessant å fortelle, for du har vært ute og reist. Det er Visjon Norge en ting, men vi har også arbeid ute i den store verden, og du var i Estland. Ja, altså når vi fikk høre om at det var det problemet med Russland og ja. Sånne ting, så var det det i forhold til vår kjære venn Anatoli, som vi har jobbet med i alle de år, og likens Maxim, ja. oppe i Silema, og han Anatoli i Narva. Og der har vi kjørt over veldig mye til Russland på 90-tallet, og det var litt tungt for Anatoli, så bare besluttet vi at jeg skulle dra over. Og jeg bestemte meg på 3 timer. Ja. Og jeg kastet meg på flyet. Så jeg overnatta til lørdag i Tallinn, og dro da opp til Narva. Jeg plukket opp Maxim i Silema og dro videre til Narva. Det er vel cirka 18 til 21 mil, tenker jeg. Og der har vi et innslag. Mm. Ja, vi har innslag. Det forteller seg selv. Så. Ja, så dere, hvis vi får dette innslaget nå, broderen her var i Estland, så forteller det selv, sier Leif Inge. Så mens produseren legger på det, så det er klart du har reist. Ja, det bare send det. Det går bra. Da får vi et innslag fra Estland. Det var helgen 12-14. Februar at daglig leder i TV Visjon Norge, Leif Inge Sandnes, bestemte seg for å reise til Estland. Han ønsket å besøke våre medarbeidere der, Maxim Tomasov og Anatoli Plushko, med sine familier. Det er i år akkurat 30 år siden vi leverte vår første hjelpesending til de trengende der. Siden har turene til Estland blitt mange. Behovene der har vært svært store. På 90-tallet, da Estland ble løsrevet fra Sovjetunionen, ble den russiske delen av befolkningen skadelidende. Militære, spesielt i områdene rundt Narva, ble stående uten arbeid, og russerne der hadde begrensede rettigheter, noe som også gikk ut over deres familier. Da Visjon Norge ble etablert, økte omfanget av hjelp til Estland. På veggen til TV Visjon Norge henger bildene fra utallige turer med hjelpesending og misjon i Østeuropa. Det er mange minner som dukker opp på veien til Narva. I porten til det nye nødhjelpslagret møter de Anatoli Plushko. It's my son in taxi work. You see neighbor my. It's many rocks. You see how many rocks? Mm. It's not rocks, it's sweaters. It's for driver. Anatoli viser oss det nye nødhjelpsområdet. Han tar oss også med til det gamle nødhjelpslagret, som var trangt og ned i en kjeller, der ufattelige mengder humanitær hjelp har blitt distribuert ifra. I Narva har også strømprisene blitt veldig dyre, men Anatoli har installert vedfyring i det nye lageret. De er også mer selvforsynte med mat, ettersom de har begynt med gåseproduksjon og har også en del høner. Langt mer enn oss i Vesten har disse lært å verdsette hvert eneste måltid som en gave ifra Gud. Anatoli og Maxim tar oss også med til den russiske grensen.
Narva-elven skiller de to landene. På andre siden ser vi Russland. Her har vi stått mange timer i kø for å få hjelpesending videre inn i Russland. Our cooperation, actually the time when the first time I helped Anatoly was sometime in 1993. And I remember this place near the border station and the basement where the humanitarian aid storage was, and I remember how we went to the police station to give sweaters and other places to distribute food. There are a lot of memories. Maxim forteller om sin kontakt med Anatoly og noen av våre mange kamper for å komme oss over grensen til Russland. I dag er det mer krevende å krysse grensen til Russland med humanitær hjelp. Med Anatoly distribuerer de fortsatt hjelp til nødlidende i Estland og gleder seg over kontakten med TV-visjonen Norge. Ja, Leif Inge, det var interessant for deg å komme tilbake og gå i tidligere fotspor. Ja, det var som å komme hjem igjen, vet du, ja. Når de kom til Estland, for vi hadde jo veldig mange turer der. Vi hadde jo snitt på 1,5 tur i måneden. Tenkte jeg det. Så, og da kjørte vi mye over den brua. Det ble 18 turer i år, det. Ja, vi kjørte over til Russland der, og ja. Så etter hvert så leverte vi en god del i Estland. Og nå var det en del år siden du hadde vært i Estland. Ja, det er noen år siden jeg har vært der, og alltid når jeg kommer dit, så er det som å komme hjem. Men kunne du se noen endring på folket, på levestandarden, på bygningene? Og jeg fikk ikke sånn tid til det, for jeg bare stoppet på flyplassen, gikk ned til hotellet over natta, og leide bil neste dag og kjørte rett opp til Sillema, og plukket opp Maxim. Ja. Og dro videre til Anatoly, og vi hadde fellesskap gjennom en hel dag der da. Og vi ba til Gud, pratet sammen, oppmuntret, og så gikk vi på grensa og filmet og gjorde intervjuet der. Ja, men det var fint. Så gikk ferden videre, Leif Inge? Ja da. Til varmere breddegrader. Jeg hadde litt travelt, fordi at jeg måtte bestemme meg på 3 timer og dra opp til, over til Estland. Ja. Og fikk da ordnet det. Og det måtte gjøres for at ute i uka så skulle jeg jo til Afrika. Ja. Og det var vel den 22. Februar. Da dro vi til Afrika, Albert og jeg. Og vi har... De hadde 10 dager på seg, og så forberedde konferansen der borte for at vi jobbet en del med å få billetter. Og når det var i orden, da jobbet de med konferansen der borte. Og da besøkte de 2 menigheter, eller 3 plasser var det, men det var hovedsakelig 1 menighet i Bujumbura, som er... tidligere presidentens kone er seniorpastor i den menigheten. Herlig frelst dame. Og hun driver også med barnehjem. Hun har mange barn boende hjemme hos oss også. Ja. Privat. Så hun er en dame med et stort hjerte og et voldsomt spesielt vitnesbyrd fra livet sitt. Og dette var i Burundi? Det var i Burundi. Og i Bujumbura. Pastor Albert, ja, han er jo kjent på Visjon Norge. Han har jo besett en del, og ja. Han har bygd de har bygd et veldig flott menighetslokale i Molde. Ja. Og det er det fineste lokale jeg har sett i hele mitt liv. Jeg har aldri sett et penere lokale. Du har vært der selv. Ja, i helga i Bollop, ja. Og da var jeg mektig imponert av det bygget. Ja. Men Leif Inge, vi har også noen klipp fra Afrika. Ja. Så la oss se litt på disse klippene dere nå, sånn at vi vet mer hva dette går i. Vær så god.
Ja, Leif Inge, her var vi både på barnehjem, glade, reine, smilende, levende barn, takknemlige. Og så var vi også på en minst like levende og åndsfullt menighet som vi så i slutten her. Ja, det er plass til 10.000 i det lokale der, og det er det største lokale i Burundi. Ja. Og hun tidligere pastor, nei, hun tidligere presidentfrua, for presidenten døde jo, hun var jo seniorpastor der, og det lokale stod jo ferdig for 3 år siden. Og det tar 10.000, så vi hadde 3 møter i det lokale. Jeg preker jo på det første. Ja, det der er bildet fra det første møtet. Ja. Og da var det 1.800 på møtet, og det hadde jeg hele møtet. Og det der er også bilder fra det andre møtet. Der delte jeg og Albert prekena. Og der var det 7.000 på det møtet. Og jeg følte at der fikk jeg slå meg skikkelig løs, og vi ble spurt om vi var tvillinger, for vi hadde samme skjorte, ja, som ble sydd til oss. Og det er jo presidentfrua, en fantastisk dame, han tolken der, han er jo profetisk, så det er jo veldig sterkt. Jeg tenkte du hadde hatt en flotte Afrika-skjorte på deg, for jeg fikk skjønne på nærtall, Leif Inge, en dag her på jobb. Men yeah. Leif Inge, det er noe spesielt å komme i menighetene i Afrika. Det er sant. Du vet, det der var jo en menighet som det var veldig stor orden, og alt var timet, og alt var lagt til rette, kan du si. Ja. Så det var jo ganske fantastisk at de samlet såpass med folk når de hadde bare 10 dager på seg. Og så fikk jeg jo bildet etterpå. Da var jo vi skikkelig annonsert med bildet med presidentfrua. Og det var gjort skikkelig markedsføring på det. Men bare 10 dager. Jeg tenker en annen gang så kommer det nok til å ta litt... ha litt mer tid, for det var veldig berikende å få preke der. Jeg kjørte mer undervisning på morgenen, 7:30 om morgenen, og på 9-møte om morgenen, da trøkket jeg mer på. Ja. Da han sprang jo nesten etter med han tolken, men det var veldig fritt der. Og det som er så interessert i er at de i Afrika, de skal ikke vente på oss fra Europa, men de skal ta sin plass og lede selv. Og jeg var veldig opptatt av å oppmuntre til at de er ledere, de må være de som har hendene på rattet og ta sin plass, start business, bygg landet, infrastrukturen, alt. Det er jeg veldig opptatt av når det er der. Ikke bare, en del av evangeliet, det er jo også infrastruktur. Så, og folk kom på møtene tidlig, så vel så senere. Ja, 7:30 om morgenen, det er det jo. Og siste møte, det hadde jo vi, eller det var jo 3:00. Da var det 4.000 på møte. Ja. Men vi dro også en annen plass etterpå, men det har jeg ikke med klipp på. Men det var 7:00 om kvelden. Så det var jo... det ble jo 5 møter på løpet av 2 dager. Og vi var jo i aktivitet fra 6 om morgenen til sent natt. Ja. Så Albert er jo en aktiv mann. Men jeg tenker på litt tilbake til disse møtene. Leif Inge, 5 møter der. Du kjente personlig også at du begynte å kvikne litt til. Si det at det er sånn en liv der nede. Ja, du vet at, jeg kjenner at det rykker i kroppen, og jeg er sulten på å trø videre. Og det var der, men nå er vi her i Norge, og det er her vi hører til. Men du ser jo de ungdommene der, de er jo bare skjønne. Hun har sånn hjerte for mennesker, hun første dama. Så hun elsker folk. Ja. Ja.
Men Burundi tog også en ende, Leif Inge. Du har det med å hive deg fort rundt. Ja da, jeg kom hjem torsdags kveld, ja. og så vi skulle egentlig vært en tur i Polen, men med Elisabeth, men vi lot det liksom være, men om morgenen så sier til Marianne, pakk, vi pakker, vi gjør oss klar, vi tar med oss kofferten på jobb, liten bag, så jobber vi med billett, vi drar til Polen. Og da var det eneste måten å komme til Polen på da, det var å ta fly til Krakow og tog oppover til Warszawa. Ja. Men det var veldig berikende, for på ettermiddagen så dro vi ned til Krakow, og der traff vi flyktninger. Du ser mye av folka der, det er flyktninger faktisk. Ja, tenkte jeg. Som sitter der, og det kom folk med mat til dem, og jeg var nede på toaletten, så spurte de, ja, er du fra Ukraina? Nei. Og jeg betaler med glede seg. Men altså, de hørte med folk om de var fra Ukraina, og det gikk gratis. Og akkurat på den turen, så sier jeg til Marianne, nå skal jeg kjøpte mye sjokolade. Ja. Store sjokoladeplater. Og jeg bruker jo ikke gjøre det til vanlig, så sier jeg til Marianne at jeg skal kjøpe noen sånne plater. Så hun så at jeg kjøpte en hel haug. Og når jeg kom til Krakow, da forstod jeg det. Og da nedre jeg så store noen flyktninger. Og jeg må si, det rørte hjertet mitt så sterkt. Ja. Så da tok jeg opp en sånn plate, gikk jeg bort til dem og ga dem. Og vi holdt rundt hverandre. Jeg må innrømme at jeg gråt. Det var så sterkt. Og så gikk vi opp på en kafé etterpå. Og der satt enda flere flyktninger og pratet, og de gikk bort og pratet med dem. Det var veldig sterkt å snakke med de menneskene. Og få gi dem en liten oppmuntring, en stor pakning med Kvikk Lunsj, en stor pakning med sjokolade. Altså, det er lite, men det er en liten oppmuntring. Og så kom vi på toget, og da kom de jo rundt med vann, og så sier jeg, ja, hvor mye koster det? No. Zero zloty. Ja. Ikke noen ting. Han delte bare ut. Så, og der gikk jo de flyktningene gratis på toget. Og... Men hva inntrykk fikk du av disse flyktningene, Leif Inge? Det er veldig flott for oss i Visjon Norge og våre seere at vi kan kommunisere med en som har til og med omfavnet dem, sant? Hatt øyekontakt med dem, sett familiesituasjonen. Altså, du må bare føle det og oppleve det. Ja. Fordi at det tar det fullstendig. Og jeg er en som tåler mye. Jeg har sett veldig mye. Og jeg har opplevd veldig mye. Men da gråter jeg. Det må bare oppleves. Og så de der noen mødrene med barna sine og sånne ting. Det var veldig sterkt. Det må kun oppleves. Men for oss som ikke er så gode geografi, Leif Inge, hvor langt kan det være fra den ukrainske-polske grensen til byen Krakow? Hvor du møtte de? Jeg vet jo, det har jeg ikke tenkt på, men jeg tror ikke det er så langt. Nei, for Krakow er sør i Polen. Mm. Og det var flest mødre med barn. Det var lite menn der. Ja, eldre, det var ikke menn. Det var ikke menn. For de som er fra 18 til 60 år, de må jo være i landet. Men de som er over 60, de slipper jo ut. Så, men dette er bare forferdelig. Det er trist. Og jeg er veldig glad for at Visjon Norge har vært engasjert. Jeg så Jan var nede i Moldova. Han var berørt av det. Og det går ikke an å ikke være berørt. Når du ser de menneskene, når du får dem på nært hold, du kan tåle mye, men det ble for mye for meg. Jeg skulle fortelle om det på kickoff, men det greide ikke. Det ble for sterkt. Og det er klart, Leif Inge, de kommer med maks en trillekoffert og kanskje en pose. Det er alt de har røkket å få med seg, og et barn eller to under armen. Du kan jo tenke deg selv å bli revet bort fra familien din.
du vet ikke, de vet ikke hvordan det går med ekte mannen sin og sånne ting. De skal være igjen og forsvare landet. Og, det er tøft. Men det som er så viktig er at vi har, vi er veldig klar på evangeliet. Ja. Og at vi vet om de tingene, men vi skal ikke gå bananas for det. Men vi skal holde oss varme. Vi skal holde oss nært Herren, og vi skal gjøre det vi gjør til vanlig. Og ikke plutselig begynne med nye ting nå, men vi skal være stabile og holde oss til det vi gjør til vanlig, og være beredt på alt. Men dette går ikke an å være beredt på, for at det er så overveldende. Leif Inge, nå har du møtt flyktninger ansikt til ansikt, nærere enn kanskje folk flest i Norge enda har møtt. Men har du noen råd å komme med til våre seere? For dagen kommer hvor de fleste av oss vil møte flyktninger. For vi har bare sett den lille begynnelsen av flyktninger til Norge. Den strømmen vil øke. Så har du noen gode råd til oss her i Norge og kanskje i Skandinavia som ser på i kveld? Hvordan vi skal møte disse? Vær ikke kunstig, vær ekte. Ja. Ikke prøve å spille noe. Men ta frem det vi har fra oppveksten vår og vår forståelse av at folk opplever ting. Men når du treffer dem, så er det noe i det som bare reagerer. Så vær god mot det. Og jeg må si, jeg var sjokkert når jeg så det polske folk. De gikk og delte ut mat på jernbanestasjonen. Altså, det var en spesiell ånd i Polen. Det var en sånn, politiet var hjelpelig, behjelpelig, og de som sto for ro og orden, de tok hånd om det, og de var så gode mot det. Det er noe jeg aldri har sett før. Jeg har aldri sett noe sånt før. Du vet, Polen har vært fenomenale til å håndtere denne enorme flyktningestrømmen, for det er absolutt det landet som har blitt belastet med flest flyktninger per i dag. Vi har fått virkelig se hva som bor i det polske folk. Ja. De har mye større verdier i seg enn vi er klar over. Og vi kjenner jo våre venner i Polen. Da skjønner jeg hvor Maximilian har det fra. Han er jo så behjelpelig med alt og alle. Så jeg tror at det er noe som ligger i det polske folket. Jeg tror det. Så du har jo datt og svigersønn og barnebarn i Polen, så har dette, og de tjener Herren gjennom sin tjeneste, så de også har dette tett inn på livet nå. Ja. De hadde jo folk i menigheten som var der, og vi feiret jo ettårsdagen til lille Joel. Ja. Og da var det et flyktningepar som Elisabeth og Pavel inviterte til å være med på feiringen. Ja. Så vi gikk ut og hadde et sånn barneselskap. Så det var veldig fantastisk. Det var fantastiske mennesker. De var faktisk misjonærer i Ukraina. Ja. Og lille Joel som refererer til her, det er Jesusbarnet i kongenes konge. Ja, det er det. Ja. Og nå kommer de snart. Ja. Ja. Og jeg som kjenner deg, Leif Inge, og din familie, jeg vet at du er en særdeles stolt bestefar. Jeg er veldig stolt bestefar, men det går ikke an å være bestefar uten å være stolt. Nei, det er vanskelig. Så kan du si noe på slutten nå, Leif Inge, hvordan vi skal be for disse flyktningene nå? For vi har ikke enda, de fleste av oss, møtt de ansikt til ansikt, men vi kan på en måte legge dem frem for Herren. Så hva vil du si er det viktigste bønnen for disse? Jeg tror det at vi må be for oss selv. Ja. At vi er ekte når vi møter. Og at vi legger vår liv i Herren sånn hver dag. Og når vi møter dem da, så blir det ekte. Og jeg tror at vi skal heller være rede i vårt hjerte, og når vi møter dem, så blir det ekte. Ja. Og ikke tenke ut hvordan vi skal gjøre og alt sånne ting. Vær ekte, og ta med det vi har fått. For det var som Jesus, de sa det at, eller det var en som kom til
inn i evigheten og så sier han, kan jeg få lov å komme tilbake og advare familien min? Nei, vil de ikke høre profetene og de som har ordet, så er det ikke vits å komme tilbake heller. Men derfor er det oppmuntring til folket i Norge. Vær Gud fryktig, le med Herren. Det var det vi rakk fra Leif Inge Sandnes. Han kommer tilbake igjen. Vær sikker på Studio Direkte. Vi takker for hans besøk. Da er det Taylors klar med akkurat nå. Vær så god.